Tar du med deg en koseløve inn på Lerkendal, skjønner alle hvor man skal. At savannenes konge spist på Rosenborg, inngår I trøndernes folkemunne. En gjøgler, veldig fin fyr. Snill som et lam, men gal som en løve, som vi sier. Altså, jeg jo ikke overrasket at han stiller veldig villig på en reportasje med dere. Han jo ikke vond å be der, så det tror jeg blir en artig reportasje. Så la oss se da, hvordan løven I sitt naturlige habitat. Det ikke litt ironisk at løven kjører Jaguar? Jo, det jo det når du sier sånn. Det ikke så teit heller det, det veldig min type humor det. Ja, det treffer meg veldig det. Nå på Singsaker. Her oppvokst. Det veldig dårlig, for det var nære alt. Alt var med på å forme en av de største profilene I Eliteserien. Og hvis du trodde hele løvekallenavnet bare var en kortvarig gimmick, tro om igjen. Der en. Våkne opp til den hver dag. Han manns beste. Det nok på meg, ass. Det nok motivasjonen, ass. I det du kan henge opp eller sette opp troféene dine, eller det du har oppnådd, da har du ikke oppnådd nok. For da har du ikke noe å velge. Nei. Så det her jo det jeg har. Sett utenfra virker Ole Sæter som den klassiske solskinnshistorien. Men ungdomsårene til spissen var hans livs prøvelse. Tidvis spiste og sov han lite, og Sæter slet med selvbildet gjennom flere år. Jeg har kommet ut av det her, da kan hva som helst komme. Da skal jeg ta vare på det og ta hånd om det. At jeg har stått I dritten når jeg var så ung, og opplevde mørke siden på akkurat det med depresjon og den dritten der. At fotball en ganske liten ting, da. I forhold til hva andre sliter å hanskes med. Da. Så spørsmålet. Hadde han kommet like langt uten depresjonen hengende over seg I barndommen? Ikke I nærheten heller, tror jeg, rett og slett. For da, om jeg da skal gå på en skikkelig smell, så vet jeg at jeg har kontroll på egne følelser og på hva jeg kjenner rundt ting og det negative og på en måte ja, den mørke siden av ting. Da. Betyr det at løven også kan være en kattepus? Ja, en klissvåt kattepus kan jeg være. Løven, den din den, men da må du love å feire med den på stadion. Ja, det kan jeg garantere. Det kan du garantere? Det kan jeg garantere, ja. Jeg blir Kristian Hammerfjell da. Jeg Ole Sæter, og det Kristian Hammerfjell. Jeg heter Ole Kristian Hammerfjell Sæter. Kristian 2. Det lys fremtid.